Årets barnehage oppfyller alle kriteriene for å vinne prisen, og de gjør det på en fenomenal måte. Årets barnehage har veldig lavt sykefravær, og har hatt det over flere år. Årets barnehage jobber systematisk og målrettet med å utvikle kvaliteten i barnehagen. Årets barnehage jobber med rammeplanen på en forbilledlig måte i alt de gjør gjennom barnehagedagen. Årets barnehage har veldig fornøyde foreldre, og det er dokumentert i brukerundersøkelser. Årets barnehage har også veldig fornøyde ansatte. Årets barnehage holder ikke til i den kommunen med de aller beste forutsetningene for å levere kvalitet, men er hjemmeværende i en kommune med lave tilskudd, godt under gjennomsnittet i landet. Årets barnehage er opptatt av bærekraftig utvikling, og bidrar til å ta vare på vår viktige kulturarv. Årets barnehage har en daglig leder som er opptatt av kompetanseheving, og som har fordypning innen flere pedagogiske metoder. Nå begynner det å tilspisse seg her. Årets barnehage jobber med mange spennende prosjekter, deriblant et internasjonalt samarbeid gjennom Erasmus+. Nå er det vel bare to igjen, tror jeg, som bidrar til å løfte den norske barnehagekvaliteten ut i Europa. I årets barnehage får barna grunnleggende innføring i husmannspedagogikken. De kjenner godt til at melka ikke kommer rett fra kartongen i butikken, og de vet hvordan man sår på høst. For barna i årets barnehage er felleskjøpsdressen vel så mye brukt som parkdress og regntøy. Årets barnehage er Haugland Gardsbarnehage i Tore kommune.